Takk, president. Det er arbeid som har skapt vårt samfunn, slår trontalen fast. Kort, presist og helt riktig. Når nå stadig flere opplever sin arbeidsplass som usikker, er det godt at vi har en regjering som virkelig tar denne usikkerheten på alvor og som ruster næringslivet for fremtiden. Oljeprisen er svekket. Arbeidsledigheten øker. Det viser både hvor viktig olje- og gassvirksomheten er for Norge, og det viser hvor viktig det er å omstille næringslivet til å få flere bein å stå på. Det er ikke et midlertidig tilbakeslag i økonomien vi står overfor, men en nødvendig omstilling til en grønnere økonomi. Den vil ta tid, og det vil bli krevende prioriteringer. For å skape flere lønnsomme arbeidsplasser må det investeres mer i infrastruktur, kunnskap, forskning, innovasjon og vekstfremmende skattelettelser. Det blir flere arbeidsledige hvis et næringsliv som tjener mindre må betale mer i skatt. Offentlig sektor må moderniseres slik at ressursene brukes bedre. Regjeringen er godt i gang med dette arbeidet. Trontalen og meldingen om rikets tilstand viser det. Arbeid, aktivitet og omstilling er regjeringens hovedprioriteringer. Men dette arbeidet burde likevel kommet lenger, for det er nå vi merker at den foregående regjeringen knapt iverksatte en eneste reform. I tillegg sank produktiviteten samtidig som kostnadsnivået økte under de rødgrønne, sammenlignet med våre nærmeste handelspartnere. Det svekket vår konkurranseevne. I år etter år ble norsk økonomi mer og mer avhengig av olje. Når oljeprisen og aktiviteten nå synker, betaler vi prisen for at man valgte den enkleste løsningen i for lang tid. Den største trusselen mot den norske velferdsutviklingen er at vi ikke klarer å omstille oss i tide. President, regjeringen er nå halvveis i sin første periode. Vi overtok mange tunge etterslep fra forgjengerne. På justisfeltet var vedlikeholdsetterslepet i norske fengsler rundt 4 milliarder kroner. Vi overtok en soningskø på 1200 personer. Vi hadde synkende politidekning, og vi hadde en ny straffelov som daværende statssekretær i Justisdepartementet så sent som i stortingsvalgåret mente ikke kunne iverksettes før i 2021, 16 år etter at den ble vedtatt her i Stortinget. Det var et stort behov for nye ideer og bedre løsninger. Regjeringen har allerede startet arbeidet med å bedre bygningsstandarden i kriminalomsorgen. Dette er ikke bare et bosted for de innsatte og arbeidsplassen for de ansatte. Fengselsbygningene er også en viktig del av rammen for god rehabilitering bort fra kriminalitet. Personer som står i soningskø får hele livet satt på vent. Man befinner seg i et vakuum hvor det er svært vanskelig å planlegge yrkesliv og familieliv. Og derfor har regjeringen lagt stor vekt på å redusere soningskøen. Hittil er det under etablering eller allerede etablert 222 nye lukkede plasser innenfor norske fengsler. I tillegg har vi leid 242 plasser i Nederland, og soningskøen er nå på vei nedover, nede i 985 personer. I 2013 var politidekningen 1,6 politi per 1000 innbygger. I dag er denne økt til nesten 1,8 på bare 2 år. Mer politi og mer trygghet. 800 nye politistillinger er opprettet siden regjeringsskiftet. I tillegg kommer styrking av både politijurister og påtalemyndighet. Et løft uten sidestykke. Oppdaterte tall viser at oppklaringsprosenten økte med over 3 prosentpoeng siden 2013. For 5 dager siden trådte den nye straffeloven i kraft. 6 år tidligere enn de rødgrønne sa de kunne klare. Nok et bevis på at tydelig politisk vilje kom inn i regjeringskontorene med regjeringsskiftet. Regjeringsskiftet ga gjennomføringskraft og gode resultater i skjønn forening. Takk, president.